Hei YouTube, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Norvin, og i dagens video skal vi spille The Walls inn på Hypixel-serveren, og nei, nå fikk jeg den. Nei, her har vi til masse ting. Vi skal få ha noen torches her. Vi skal ta alle skrunde lydene her litt igjen nå. Skal jeg skrunde 50 kanskje, der. Så jeg håper alle sammen har en bra torsdag. Torsdag er en av mine verste dager. Jeg er ikke glad i torsdag. Men altså, må jo bare gjennom det, ikke sant? Så det er jo snart helg nå igjen nå, så jeg føler at liksom den helgen her egentlig kommer ganske fort, selv om torsdag er ganske kjedelig. Men ellers så går det jo faktisk egentlig ganske bra, overraskende nok. Så, vi skal begynne å stå litt i veien. Vi skal hugge ned litt trær. Og så tenker jeg meg at vi skal gå rett ned i gruva rett etterpå og finne oss noen jern. For jern, det liker vi jo folkens, det liker vi. Det er god kok. Ok, det er 14 minutter. Vi har cirka rundt 15 minutter på å finne ressurser og klare å gjøre alt nok og sånn. Og gjøre ting bra og få tak i rustning og bare kjempe alle slett. For dem som ikke har spilt The Walls før, så skal jeg forklare litt for deg. The Walls, eller hvordan skal jeg forklare det. The Walls er egentlig at du sett bare et spill hvor du spiller, hvor du har fire lag. Det er cirka seks stykker, det er seks stykker på hvert lag. Det er, som dere ser i tabben her, det er gul, rød, grønn og blå. Nå har vi fått utdelt laget blå. Og det er fire vegger, så hvert lag har 5 minutter på å samle ressurser og mineraler på å gjøre klart til kamp når veggene går ned om en drøyt 13 minutter her nå. Så jeg vet jo at det er noen, selvfølgelig noen hemmelige kister oppe i trær eller sånn der. Men spørsmålet er jo hvor det er da. Jeg vet, jeg har spilt det mappet her, så er det mappet her. Dette er faktisk en av de første Walls-gamene som kom ut. Men jeg tenker, vi kan ikke begynne å tenke på det akkurat nå. Vi må bare komme oss ned i gruva og begynne å grave. Så vet du, jeg tenker at vi bare lager oss en vei ned borti. Det er ingen av dem som har laget en vei her før, da. Her ser jeg den. Oi! Her er noe av det. Sånn at du ikke skal se, det ser ut som treasures og sånn der. Litt sånn hemmelig gang, litt sånn. Med kista. Så. Det trenger ikke være bra, men selvfølgelig ikke. Var ikke det i den der jeg tok. Så nei, åh. Nei, ikke bra. Ikke bra. Og sånn, vi må komme oss bedre fra. Vi må slutte å somle, og vi må komme oss ned. Ok, se her da, her finner jeg enda mer grotta. Herlig. Den skikkelig store nå. Det her kan være en felle her. Ok, det var ikke noen felle her, ser det ut som. Ja, vi trenger faktisk sten nå. Så bra at vi, ja, det trenger vi. Skal vi se nå, vi skal plassere craft table her, for her er jo lagkameraene våre. Så skal vi lage oss en stenpickaxe. Den tok jeg selvfølgelig av all stenen. Ikke bra. Og vi må bare grave oss bortover, nedover, hvor enn vi måtte grave oss. Siden at vi må ha jern, og hele laget trenger det. Så her møtte vi på jern med en eneste gang. Og det liker vi. Det liker vi. Skal vi se hvor masse vi får da, når vi får cirka 5 stykker her, noen type her, rundt der. Ja, se her da. Meget bra. Meget oppgående. Jeg vet ikke hvor langt vi må grave her før vi finner hvilken level vi skal på for å finne jern. Det var litt som et spørsmål. Jeg tror ikke så veldig langt, så jeg blir jo trøtt allerede, vet du. Ikke bra. Men vi må kanskje vi kan grave på den levelen der vi fant. Oi, fant litt jern. Her har jeg fått litt lava. Sånn. Pass på her nå at ikke lagkameraet mine kommer ned her nå. Og dytter meg ned den og sånn. Nei, hva det jeg gjør? Hvorfor gjorde det der, hva det holder på med? Nei. Ok, vi heldigvis så overlevde da, med Nørte, vi skulle se om det var noe mer her, men det ser ikke ut som det er så veldig mye mer her. Men vi har et veldig stort mangel på jern, og det er jo jern vi trenger, folkens. Det er jern vi trenger. Men vi kan faktisk begynne å grave på den nivået her, hvor vi faktisk fant. Kanskje vi finner litt mer her. Kanskje lykkens ursa. Nei, se her da! Se her! Med en eneste gang har vi fant litt det. Og vi fant kull også.
Yes, vi fant kull. Det er 10 minutter igjen, og vi har kommet oss egentlig ganske godt i gang. Det er fortsatt en veldig lang stund igjen, men vi skal nok klare å få tak i nok ressurser til å lage oss et fullt armenrustning. Så vi skal prøve å grave bortover her, se om det lykker å komme seg bortover her nå. Vi skal faktisk plassere en fakkel her. Så her, se her. Her fant vi faktisk en grotte. Leden her, tror jeg også. Vi fant en ravin, jo vi. Så vi har sikkert 26. Vi trenger 32, eller 28, som da er en full... Nei. Nei, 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 vi mistet den. Som en da full... Jernrustning, og det er det, og superflott hvis vi kunne få det også. Vi skal ta med kullet her, som også er fint og trygt at med hjerne. Vi skal ta med det her, og skal vi hoppe ned her, skal vi oss litt annet. Og det er enda lengre inn her også, ja, såpass. Her er det hemmelige grotter som vi ikke har utforsket. Vi skal lage oss noen pinner, og så skal vi lage oss noen fakler. Kan vi lyse opp litt annet her nå, skal vi se om vi får med oss alt her. Vi trenger også en ny hakke å skjøre her. Men jeg tror nok vi skal klare å... overleve. Det tror jeg nok. Vi har jo også en... det er knutsesten, ja. Ja, men nå har vi 34. Vi har nok. Så da er det egentlig bare å komme seg oppover, egentlig. Så trenger vi ikke stresse med noe annet. Se her, se her, se her. Her er det jo masse gode snacks. Tenk deg om det her, da. Det hadde jeg aldri trodd. Det skulle være... Åh. Se her da. Fantastisk. Litt kjønnkloning i bakgrunnen her også. Vi skal komme oss videre. Vi skal fortsatt se hva som er her. Her ser jeg noen... Oi. Fiks og ferdig. Der er vi. Ok, vet du, vi skal faktisk også lage oss en kiste som vi ikke har nok wood til. Det skal vi gjøre også. Vi skal plassere tingene våre som siste borti her. Vi kan dele med andre spillerne. Nei, vi gjør det i kistene. Så vi har nok... Vi er lur. De tok jo absolutt alt som var der. Og redstone. Hva er det de skal lage seg nå? Vi tar med litt cobblestone så vi kan grave oss opp hvis noen som skal lage seg en sånn en skybase. En base som er oppe i skyene. Det er litt sånn feg taktikk. Men det funker jo selvfølgelig. Vi skal komme oss lenger oppover så skal vi se litt hva vi har å kampe mot. Skal vi se noen fientlige spillere. Stekker noe enda, altså. Ok. Her er faktisk den siste også. Den er sikkert tatt. Det er, vet du. De har jo raidet absolutt alt her. Å, det er så høy de her, vet du. Se her, her ser du Epic Games. Masse, og der var det lobbyen. Vi skal komme oss ned, uten å skade oss veldig mye. Åh, herregud, jeg tror du åpnet. Ok, jeg ser ingen på andre siden. Jeg ser det igjen. Nei, det var ikke noen der. Jeg ser ingen annen på andre siden. Det er jo fremragende og strålende. Vi har cirka 1,5 minutter igjen. Oi. Nei, vi kan ikke gjøre det her, nei. Ok, vi er klar. Det er cirka 10 sekunder igjen. Nå er vi klar. Ok. Teamet mitt som ikke er klar, altså blå. Er vi klar for å fighte for å komme midten? Ja, det er vi. Kjør! Og i midtene... så er det diamant. R. Og det ser faktisk ikke ut som det er noen fientillag her, så vi kan ta... diamantene i fred og ro. Men selvfølgelig så er det... Nei! Den kiste der! Den kiste! Ja! Yes, yes! Her er ting, her er støff. Her er ting. Kom igjen. Ok, hvor er diamantene? Hvor er diamantene? Ok, nå sitter vi litt igjen. Vi sitter i saksa. Nå sitter vi i saksa. Nei, det gjør vi ikke. Vi gjør det ikke. Vi er fremragende. Hva fikk vi? Åh, vi fikk en bra bue. Vi fikk en bra bue. Nei, nei, nei. Pil! Hva er det for noe? Swiftness! Regeneration! Vi tar dem! Kom igjen! Ta han! Kom igjen! Vi tar dem! Vi tar han, kom igjen!
Nei, ikke det, ikke det, ikke det. Ja, vi tok han. Andre, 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 double kill, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Ja! To kills. Yes. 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 To kills fikk vi. Herlig. Det var intensivt. Åh, oh, yes, vi klarte det. Vi har tre. Så vi får swiftness, og så får vi regeneration. Er det det vi får? Ja, det er det. Ok. Her var det der Skybase som du snakket om. Det er sånne der Skybase som det finnes. Og de er... Funkelse. Nå hørte noen... Ah, der er den grønnen. Vi skal på swiftness og regeneration. Og ta han. Han skal ha masse bra til oss. Vi skal ta han. Kom igjen, kom igjen. Ja! Ja da. Yes. Vi fikk masse bra andre ting også. Herlig. Vi fikk fire charge. Det er bra. En under bakken. Nei, der er den. To syre. Ok, hvordan gjør vi det her? Er det over sånn eller? Hvordan gjør vi det her da? Ok, vet du, jeg husker ikke helt hvordan det her var, men... jeg tror kanskje jeg husker det. Hadde vi laget en dispenser, så bare fyrer vi av på dem. Vi skal prøve her nå. Der. Sånn, og så prøver vi å... Hvordan var det her? Hvordan var vi laget den igjen? Var det sånn? Jeg husker ikke det. Skal vi komme oss litt opp i høyden? Der er den røen, der er den røen. Der er den røen. Har du pila til meg? Har du pila til meg, Vemon? Vær så snill, si at du har pila til meg. Ja, du har pila til meg. Kom igjen, kom igjen. Nei, du er for god, du er for god, han er for god. Han er for god. Nei, spring. Nei, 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 nei. Vi død. Nei, vi død. Det var trist. Nei, vi... Åh, vi kunne ha tatt alle sammen. Men blå laget, de prøver jo å lete etter masse ting som ikke finner. Hva skjer med blå laget? De skal jo back up meg, de skal jo støtte meg. Hvor er de, han? Så er de bare under bakken, jeg forstår ikke. Ok, men uansett. Yes, vi får komme oss tilbake til Hypixel-lobbyen. IP-en, den er mc.hypixel.net, så du er hjertelig velkommen til å spille på serveren du har. Jeg må bare si tusen hjertelig takk for du så på videoen, at du tilbringet litt tid å se på videoen. Du får sette deg en tommel opp hvis du så hele videoen. Du får klikke på abonner-knappen under videoen, og du får også kommentere en hyggelig kommentar. Blablabla. Så skal jeg gå og legge meg. Ok, da snakkes vi. Ha det bra.